Välkommen till Country Gospel TV. Jag ser att Kåre, vad håller du på med? Du håller på. Nej, jag tänkte vi måste få ett få jul. Är det jul igen? Nu är det jul igen. Här är det inte jul, här är det våsken. Då kan du se igenom där Lena, du är klädd där. Ja. Jag gör det ja. Det är tredimensionellt när Lena kommer in mellan sprinklarna. Då kan du se hur det känns att sitta inne. Nej. Men det är nog inte så kul. Men, du men det finns en frihet i Kristus och det är den som vi egentligen skulle vilja att alla människor kunde få känna. Men du ville ju liksom symbolisera något annat med det här, ja, att vi vill få hjulen att rulla. Se här. Ekrarna här, ja. Är det flera, om du kan få bilder på hela den, ja. Här är det flera sådana eiker. Mm. Och det är liksom, det är bäresöjlande. Ja. Och så är det men hade vi inte haft ett centrum till att bära så hade det inte gått. Men vi alla så är vi i Kristus. Alla är vi bäresöjlar och vi bär denna kanalen. Och så kan julet gå runt när vi alla är inne på julet. Ja, där har vi det. Och vet du får plats med många fler här emellan också. Mm. Så blir julet ännu starkare och ännu starkare. Ja. Och så kan det rulla mycket bättre och så kan det bära mycket mer. För vad är det den ska bära, den här kanalen till exempel? Vad ska den bära? Jo, den ska bära alla de människor som behöver bli frälst. Har du prövat att vara i bilden? Ja, jag gjorde det. Ja, det var kul. Ja, det händer att du är inom. Ja. Så glöm inte det här. Du vet, det finns inte makan till det här, vet du. Eller så ska det är väckelsehjulet. Väckelsehjulet kallas det. Mm. Ja. Och det ska rulla så att många människor ska få lära känna Jesus. Och det vill du att människor ska få göra, inte sant? Jo, det vill jag, Lena. Och vi är ju fantastiskt glada för alla de som redan nu är med och stöttar upp den här tv-kanalen. Jag vill inte ha stöttepart nu. Nej, du vill ha. Nej, jag vill ha såna här. Ja, jag vill ha stöttepilarer. Ja. Det kan man säga. Eller ekrar kallar vi det här på svenska. Ja. Nej, nu har det varit jul för länge för dig. Ja, nu får du ta ner den där så vi kan synas lite bättre i bilden. Men du hade en poäng där, Kåre. Och det är väldigt viktigt att vi står samman. För den här kanalen, vi vill vara med och ge dig någonting. Det är därför vi är här. Vi är inte här för vår egen skull. Utan det här är till för att göra någonting för vår Herre som kan göra en förändring i människors liv, i ditt liv, i dina släktingars liv, i dina vänners liv eller de som ser på den här kanalen som kanske du inte alls känner men som behöver ha en beröring av Jesus. Han är så viktig. För att människor ska kunna bli frälst så måste de få veta att det finns. Idag är det massvis med människor som inte har en aning om att Jesus finns. Han är bara någon skugggestalt någonstans, någon religiös symbol. Men vi som är kristna, vi vet ju att han är inte bara en symbol. Han är en sanning och han är levande. Och det betyder att när vi tar emot honom så får vi en relation till Gud. Och inte bara det, utan också evigt liv. Vi vill inte att människor ska gå förlorade, att de ska mista chansen att få det här. Det här vill vi presentera för människor. Och det är så oerhört, det är väldigt viktigt, Kåre, att vi får ut det här nu. Och att vi verkligen kommer igång på satellit. Precis. Ja. Och det är vi nu. Det skulle vara så. Mm-hmm. Och är det så att vi är igång nu? Så är vi jätteglada för alla. Då vet jag att då är det många som har stått samman med oss så att vi har kunnat komma igång. För det vet ju alla, de flesta i alla fall, att satellit-tv det är liksom ingenting som du bara tar fickpengarna till och betalar. Det kallas för lompenge på norsk. Mm. Men jag tror att Gud har en plan med detta här. Så nu står vi på. Ja, helt klart. Nu står vi på. Ja, det gör vi. Varför något mer du vill säga till folk? Ja, vi har ju också en del CD:er. Mm-hmm. Och det kommer också vara en del sång och musik i det här programmet. Du kan alltså kontakta oss och fråga oss så kan vi sända ut en CD till dig. Vi har en du får bara en CD. Nej, vi har väl 8 stycken tror jag. Ja. Olika plus 2 jul-CD:er. Mm.
Så att det finns lite material om det är så att du tycker det är härligt att ha med dig sång och musik, kanske i bilen. Vi lyssnar ju på CD:er och sånt i bilen, går ibland. Och det är skönt att kunna få ha lite musik, lite kristen musik. Ja, när det är ordentlig musik så. Det är det det må vara. Jag har ju också en klassisk CD, Kåren. Oj. Ja, som är lite mer klassisk kan man säga. Lite musikalaktig så. Där jag sjunger bland annat den sången En dag. Opera. Nej, på gränsen. En dag är det slut på all strid. En dag ska vi leva i frid. En dag, inga smärtor finns mer. Inga tårar man ser. En dag. Det var alltså jag som har sjungit den. Så oh ja, alla så vet att det var, det är min CD då. Oh ja, okay. Så han är tyst på den. Som alla förstod dag, varför nu. En dag. Du förstår inte. Är det slut på allting? Ja. Jag må mobba lite då. Ja. Det... Jag är inte bara svensk. Och är min fru också. Jag är inte bara svensk, jag är en norsk fru. Nej, men jag är inte norsk. Men jag är fru till en norsk. Ja, så var det. Ja. Ja, vi kör vidare i programmet. Nå. No. Med en härlig sång. Och så kommer vi tillbaka strax efter sången. Att du ger mitt liv en riktning så
kommer vi tillbaka efter sången. Ja, nu kommer vi tillbaka efter sången som vi hade lovat, Kåre. För i slutet på det här programmet så kommer du och tala över ett fantastiskt spännande budskap. Men innan dess så ville du... Men jag känner inte, du kan lufta lite av det budskapet för mig. Vi lämnar det till slutet på programmet här så får alla det som en liten överraskning. Men innan dess så ville du säga någonting också här. För det var något speciellt som du hade på hjärtat till tittarna, Kåre. Ja, det må jo være det at du er så velsignet at du kan se på dette TV-programmet. Og det er et løft i Bibelen, og det heter gi, og du skal få. Så enkelt er det. Jeg vil ikke mase i en time eller en halvtime om at du skal gi. Det handler ikke om det. Men du skjønner at du er så verdifull. Du er så verdifull, og du som er syk, du kan bli helbredet gjennom disse programmene vi har. Og vi skal be for syke. Ofte gjør vi det her i disse programmene. Men det er noe som heter omvendelse også. Så jeg sier ofte, du må omvende deg. Altså det vil si, vi må snu oss om og børre et nytt liv. Nu kom du tilbake åt samme hold. Altså. Ja, men om man skal vende seg om, da måtte man jo vende seg helt av så. Noen ganger i livet så må vi snu om. Jeg sier noen ganger. Om et menneske kommer til meg og sier jeg omvendte meg i 73, siden har det gått oppover bakke. Men du skjønner at det er aldri i verden. Det går ikke bare oppover bakke, det går ned over bakke. Og det er fort å spore litt av. Om du er i Guds vilje med livet ditt, så skjer det tre ting. Det ene er at når det er syke i nærheten av deg, så tåler du ikke å se det uten å gjøre noe med det. Du vil be for dem. Nummer to, du vil aldri gå fra en person uten å vite at nå er to, ja. Det er to, ja. Så det er på svensk også, det er två. Ja. Yes. Så du går aldri fra et menneske uten at du har fortalt, eller på svensk berettet, at Jesus har kommet ifra himlen for å redde dem. Og da han døde på korset, så tok han alle deres feil, så det går an å begynne på nytt igjen i livet. Nummer tre, det er at den som tror, den som tar imot Jesus og tror at han er til, de går bort og døper seg og blir en del av Kristus. Og ikke bare det. Aldri fordøm noe menneske. Legg ingen dom over mennesket. De er dumme nok selv, for å si det sånn. Det var voldsomt da. Legg ingen mer byrde på folket. Gud, han gjenoppreiste folket, han återopprettet folket, hvor han enn gikk og hvor han enn var. Hør hva jeg sier, det er vår oppgave som kristne. La det lukte godt når du går derifra. La menneskene kjenne at det sitter en duft av liv tilbake. Du bruker si at den menneskan som du møter, bruker Kåre si, du kan vara den enda Jesus som den människan någonsin får se. Precis. Kanske de aldrig får se Jesus mer utom genom dig. Genom dig. Det var en man en gång som berättade, han är predikant idag, och han berättade att han gick i Jönköping på 80-talet och han var på köret. Och då kom det fram en person till honom och så sa Jesus kan hjälpa dig, och det där släppte aldrig honom, de där få orden. Och när jag hörde det där så tänkte jag så här, kärna någon, det kunde ha varit jag, för jag gick runt i Jönköping på den tiden och sa såna här korta grejer då, för jag är nyfrälst och så här, åh Jesus kan ge Gud välsigna dig, Jesus kan hjälpa dig och sånt. Och jag kommer ihåg speciellt jag gick i parken där och så mötte man de här lodisarna, de som var på köret. Och det lange fracken. Ja, och det vet jag att jag gjorde. Så jag tänkte... Det var ju på hippietiden. Ja, nej, inte riktigt. Ja. 80. Ja. Men man föraktar ibland sitt eget lilla vittnesbörd.
Man tycker det är så litet att det nästan inte är värt någonting. Men det ska jag säga dig, att du säger ett ord, ett gott, du lägger ett gott ord för Jesus. Då kommer den helige ande, eller helige ond heter det på norsk, kommer att efterfölja den här personen med de här ordena. Om du menar det från ditt hjärta, att du verkligen, du kanske känner dig väldigt liten och hjälplös. Och hur ska jag kunna hjälpa den här personen som har såna här svårigheter? Men jag kan i alla fall säga att Jesus kan hjälpa dig. Sök Jesus. Jesus kan vara svaret för dig. Säg något lite gott om Jesus. Eller ja, det säger man inte på norska då. Men du säger man inte lite gott, man säger mycket gott. Man säger en liten kortsättning. Alltså du säger en kortsättning om Jesus. Kan vara nog för att den människan räddas till livet. Och får ett värdigt liv på jorden. Och ett evigt liv i himlen. Du är så värdefull. Ingen kan ta din plats. Nej. Vi ska få en sång nu, Kåre, innan vi går in i din predikan här. För vi går in i evigheten. Nej, predikan. Predikan var det. Ja, så var det. Ja. Det handlar kanske lite om det. Vi får se vad det handlar om. Vi får se. Ja. Hej själv. Hej. Och nu tar vi slutklämmen. Träng dig in, min himmel, jag öppnar för dig. Träng dig in, mine skatter, jeg byder nåt deg. Treng deg inn, hele himmelen, jeg trømmer for deg. Treng deg inn, all min del skal bli din. Treng deg inn, hele himmelen, av åpen er full. Treng deg inn, til min strid, jeg vil gjøre deg klar. Treng deg inn, ta min rustning, den passer deg til. Treng deg inn, helvets grunn rystes nå. Treng deg inn, la meg se deg, min venn. Ja, kom inn, la meg utruste deg. Kom helt hit, la ditt hode meg nå. Bøy deg ned, jeg velsigne deg må. Gå så ut, vær frimodig og sterk. Gå nå ut, gå til fattig og rik. Går du dit, hvor de spotter og ler. Ja, gå dit, la de blinde få se. Gå i øst, se det lakker og liv. Gå i vest, solen daler og glad. Gå i syd, se det mørkner alt på. Gå i nord, høsten snart er forbi. Gå i vei, himmelsalen er klar. Gå hver snart, bruden smykket seg har. Enn en dag, noen nøler ennå. Neste dag, himmelsalen er full. Festen starter, skal du være med. Alle kjære, de samlet nå er. Vi skal ta oss og lese litt fra Lukas evangelium. Og det var så at Jesus, han hadde trøbbel med folk. Han hadde veldig trøbbel med kristne. De såkalte kristne. De religiøse. Fariseerne. De skriftlærde. De som trodde de visste mer enn han. Så her står det at fra vers 15, kapittel 15 i Lukas, står det: alle tollere og syndere holdt seg nær til ham for å høre ham. Og både fariseerne og de skriftlærde, de knurra og sa:
Denne mannen, han tar jo imot syndere og som eter sammen med meg. Kan du tenke deg så dumt? Da fortalte han denne lignelsen til ham. Men om noen av dere har 100 sauer og mister en av dem, vil han da ikke forlate de 99 i ødemarken og gå av sted og lete etter den som har kommet bort til han finner den? Når han da har funnet den, så legger han den på sine skulder og gleder seg. Det er jo typisk for kristne, fine menigheter, så har vi noe av dette her. Enkelte plasser. At du har disse som ikke... det er ikke bra om du kommer med en uteligger til forsamlingen. Det er ikke bra om du tar med deg en gangster. Det er ikke bra om du tar med deg en banditt. Fillete klær. Møkkete. Tøff. Men Jesus, det står at toller og syndere holdt seg til Jesus. De kom til Jesus. Hvorfor kom de til Jesus? For der var det ingen som fordømte dem. Og ingen fordømte dem. Og vet du hva? Ikke bare det. De ble glade når de møtte Jesus. Han hadde svar på deres lengsel. Han hadde bønnesvar til dem på det de hadde drømt om. På det de hadde mistet. Jesus var svaret for dem. Og han så, og når de så at han helbreder syke. Ja. Han gjorde vann til vin. Oi. Det blir for sterkt. Jeg skal ikke ta hele det budskapet der, for det er et eget budskap for seg. Han gjorde mirakler ved 4 fisker og 3 brød. Han gjorde mirakler gang på gang. Han var undres Gud, og syndere og tollere holdt seg nær til ham. Hvorfor gjorde ikke fariseerne det, da? Det er en fråga til deg. Hvorfor ville ikke de skriftlærde være nær til Jesus? Se opp til han. Nei, fordi de var noen selvgode, selvrettferdige. Og de ba høye bønner, så alle skulle høre dem, hvor fine og prektige de var. Og alle skulle se, se hvilken kraft jeg har. Se hvilken stemme jeg kan be med. Jeg har møtt noen av dem. Jeg har møtt noen av dem det siste året. Kom ikke her og fortell meg. Men Jesus tar en lignelse for dem, og så sier han, om en har mistet, om en har 100 får, 100 sauer, og mistet en, så går han jo og leter etter den. Og blir glad når han finner den og legger den på skuldra. Og når han kommer hjem, så ber han sammen venner og naboer og sier, se her, gled dere sammen med meg. Jeg har funnet igjen den sauen som jeg hadde mistet. Og jeg sier dere, slik skal det være større glede i himmelen over én synder som omvender seg, enn over 99 rettferdige som ikke trenger til omvendelse.
Her ser vi at Jesus han tar for seg hvor viktig det var. For disiplene, altså disse fariseerne, dem var ikke ute for å få tak i en av de sjelene som var ute på gata, som hadde det tøft. Eller disse forbryterne, de var ikke ute for å få dem omvendt. Nei, de skulle bare legge mer byrde på dem enn løse dem. Men Jesus han hadde en løsning. Så han tar det som et eksempel. Her har jeg 99 stykker i flokken. Og den ene stikket, ja, den er ramlet bort, den har kommet på vilse veier, som det heter, vegar, som det heter på svenska. Vilse, de har gått vilse. Den ene. Men da går jeg til jeg finner den. Det var den attityden, det var den holdningen som Jesus hadde. Han skulle gå til han fant den. Og så skulle han gå hjem. Så skulle han banke på snabbanet og si, se hva jeg finner. Nå har jeg finnet den ene, den eneste som ble borte. Den har jeg finnet. Nå skal vi ha fest. Tenk om det kan være den attityden, den holdningen, at du og jeg begynner å se på andre mennesker. Se på den som det står om i nyhetene. Som står på siden, ja, var uheldig i byen, jeg slo ned en. Noen ble puttet i fengsel for det ene, og noen ble puttet i fengsel for det ene. Oppsøk dem da vel. Han har gått vill. Du som er kristen, oppsøk dem da, hjelp dem. Jeg kan ikke hjelpe noen. Jeg kan ikke hjelpe noen. Du kan hjelpe noen. Du kan være en del av samfunnet som hjelper til. Hvorfor tiltrakk Jesus seg de som hadde det tøft? De gikk der de tøffe var. Jesus hadde en atmosfære med seg. Jeg hørte en pastor som sa en gang, nå gikk den ut av forsamlingen. Nå har den gått ut. Nå har den gått ut. Men jeg gjør ingenting for å hente dem tilbake. De kan bare gå. De har fri vilje. De har fri vilje. En pastor, en eldstebror, det er en hyrde for sin flokk, for sine flokker. De kan bare gå. Jeg gjør ingenting av det. De har frivillig. De kan bare gå ut om de vil. Jo, visst. Men du og jeg, vi skal ha det hjertet som Jesus har, så vi forter oss. Og leiter vi etter den som har blitt borte, til vi finner det. Til vi finner det. Vi går til vi finner det. Det står at et menneske er mer verdt enn hele verden. Jesus sine ord. Du skjønner at mennesket, altså alt det du ser rundt deg, har Gud skapt. Gud har skapt alt sammen gjennom Jesus. Hver ting som er skapt er gjennom Jesus. Du er skapt av Gud og til Gud. Jesus måtte dø på korset. Fordi han visste at om ikke jeg redder menneskeheten nå, så går alle og blir i et evig helvete, evig ild, evig forlorad, evig fortapelse. Vi må finne en løsning. Og Jesus, han var løsningen. Han tok på seg alle feil. Han holdt de 10 bud som måtte til for å ta nøkkelen fra Satan og låse opp for de troendes avdeling i dødsriket og ta med dem til paradis i tredje himmel. Alle troende. Det var eneste måten at vi kunne gjennom Jesus få evig liv. Gud ville redde oss.
Og det er det han vil vise her. Jesus sier, om du har 100 sauer og en forsvinner, hva gjør vi da? Hva gjør vi da? Vi forlot de 99. Vi går ifra de 99, la de være igjen, og så leiter vi til den ene til vi finner den. For det er Guds ånd. Det er Guds bilde, og det er Guds plan. Du er så verdifull. Ingen kan ta din plass, skjønner du. Skjønner du at Ludvig Carlsen gikk i Oslo? Hvor enn han gikk liksom på gata, så var det folk som stoppet ham. Av narkomane, av alkoholikere, av de som hadde det tøft, hadde det vondt. De flokka seg rundt Ludvig. Ludvig ble en veldig kjent person. Det ble en veldig kjent person i dette rusmiljøet. Og alle visste at Ludvig Carlsen var kommet ut av det samme miljøet, og han gikk rundt og la hendene på folk, og de ble helbredet. Han gikk rundt og tok armene rundt dem og sa, Gud er så glad i deg. Nå skal du bare vite at han har en plan med livet ditt. Han ga seg ikke før han fikk fylt opp garasjen på Roa først. Eller var hjemme hos han kanskje var det. Han fylte opp det ene huset etter det andre med folk. Han ga blaffen i menigheten der det kunne være. Bare jeg finner de andre som er på utsida. Han var på søken hele tiden etter folk. Han forlot i 99. Ludvig og Lise er et godt eksempel på det i Norge. Så var det denne mannen da, som hadde to sønner. Denne gården, store gården. Og etter hvert så sier den yngste, nei, jeg orker ikke være her. Jeg vil ikke være her, nå vil jeg ut. Kan ikke du gi meg en del av arven, pappa? Og det endte med at han fikk arven sin, reiste hjemmefra. Og så reiste han ut og festa vilt. Kvinner, vin og sang. Er det noen som kjenner seg igjen? Og så spiller han alt over bord. Til slutt hadde han ikke 5 flate sent. Ikke 5. Flate sent hadde han igjen. Hva gjorde han med det? Jo. Det gikk på sultedødens rand. Til slutt så kom han til en gård hvor han fikk lov til å være med og gjete svina. Og det var så lite på den gården også at han måtte ete av grisematen for å overleve selv. Og da står det, han kom til seg selv. Han kom til seg selv, så det. Og da tenkte han, til og med tjenerne hjemme på gården har det bedre hos pappa. Så han bestemte seg,
briste hva? Det briste kan. Jeg vil prøve å komme meg hjem til gården igjen. Og han tusla hjem. Og så står det, når han var langt borte, så pappa han. Så det vil si at pappa han hadde hele tiden vært der. For å se etter. For å se om, hvor er sønnen min? Han må jo komme tilbake igjen. Han må vel komme tilbake igjen. Han må se det at det er ingenting å leve for den andre skiten der borte. Og der kommer han. Og han går rett inn i fars favn. Og pappa blir så glad. Han blir så glad. Vet du hva han gjør? Han får en av tjenerne til å slakte den ene fine kalven. Nå skal det fest. Og nå skal vi få dusje han der sønnen min her. Få på en fine klær. Og han skal få ring på fingeren. Og det var jo det samme som å få den samme statusen tilbake som han hadde. Nå var han likeverdig med broren sin. Han hadde fått til og med ringen på fingeren som han kunne stemple brevet med. Og han var godtatt som aldri før. Enda han hadde spent alt av gårde. Du skjønner, Gud har en plan. Han vil redde flest mulig. Og mange av dere har vært i den der. Du sitter kanskje i den klemma nå. Du er rømt. Du er kommet deg bort. Du hater det livet du har. Du har kommet til deg selv. Du tenker, er det liksom livet? Fyll fest, penger og vin og sang og det der. Du lengter hjem til farsgården. Du lengter hjem til pappa. Vet du hva? Det er stor fest, står det. Over, det skal være større glede i himmelen over én synder som omvender seg, enn over 99 rettferdige som ikke trenger omvendelse. Det skal være større glede i himmelen når du kommer tilbake til Jesus. Når du kommer tilbake til Faders huset. Når du kommer tilbake. Gud venter på deg. Fordi han er så glad i deg. Han ser ikke hvordan du ser ut. Han glemmer dine sprøytestikk. Han glemmer de tablettene du har på innerlomma. Han glemmer alt det der. Men han kan fri deg fra det. Han har en løsning på ditt problem. For han elsker deg av alt. Han ga sin egen sønn. Han tok alle dine feil. Han tok og naglet alt til korset. Så der ligger tablettene naglet til. Spriten, narkotikaen, sprøytene. Sykdommen, alt er ferdig borte, og ditt skyldbrev er ikke lenger ditt. Herren har tatt det. Halleluja! Så du kan få begynne på en ny vei. Så du kan kjenne at du lever igjen. Du skal få ring på fingeren, få dusje den gamle skiten, så du kan få start igjen. Halleluja! Er ikke det bra? Er ikke det bra? Det er ditt. Du kom tilbake til Herren i dag. Det har vært mange fariserere. Det kom noen til meg og sa, Kåre, hvis ikke du slutter med det og slutter med det, så går det til helvete. Og da svarte jeg bare, jeg kan ikke slutte med noe av det. Og jeg vil i alle fall ikke være sammen med deg som kommer med den hele tiden. Da sier jeg, og da var det en som kom til oss og sa, oi, unnskyld, men dere kan få noe som er sterkere enn hjemmebrentapparatet. Det var noen som sa vi kunne få noe i stedet for det som bandt meg. Så du kan bli løst. Du kan bli fri fra det som binder deg. Du skal få noe i stedet. Sånn Hellig Ånd flytter inn i deg.
Den samme ånd som vekte Jesus opp fra de døde, han kommer inn i deg. Halleluja. Og det var det jeg opplevde. Og jeg har aldri blitt kvitt det. Jeg har gått gjennom skilsmisser. Det er ikke alt som har gått som jeg skulle ha tenkt. Jeg har ikke gjort alt riktig, hverken som kristen, tidligere kristen. Jeg har trynet, jeg også. Men jeg har kommet tilbake til Faderhuset. Jeg har kommet tilbake til han som kan fylle på mer kraft. Så det er mulighet til å gå videre. Halleluja! Så man ikke behøver spriten. Så man ikke behøver tablettene. Det eneste jeg er magnesium og B-vitamin. Her er midt på vinteren, så tar jeg litt D-vitamin også. Og det er sterkt. Det bygger i kroppen. Og jeg har aldri vært så frest som i dag. Det er ditt. Du kan bli løst fra det som binder deg. Og når du kommer tilbake til Gud, så har han ingen fordømmelse å ligge over deg. Han kommer ikke mer med en finger. Du vet vel hvem du er. Du vet hvor dårlig du har oppført deg. Og du vet at du er ingen rettferdig kvinne eller mann. Er du kristen som sitter og hører på nå, så spør jeg, hva bruker du pengene dine til? Til å digge deg selv? Hva bruker du livet ditt til? Er det å bruke den ene fingeren på andre kristne, eller på andre folk, og se hvordan han lever? Og fytt i grisen. Sånne syndere. Er det pekefingeren du har, som er mer i anvendelse, eller å dele ut noe til dem? Eller si, kom her, jeg skal hjelpe deg. Går du bare med den? I'm sorry. Den som dømmer andre skal selv bli, er selv fordømt. Det samme mål du dømmer andre med, blir du dømt med selv. Kjære Gud, la oss komme til sans og samling. Det er en glede i himmelen. For hver synder som omvender seg, og vet du hva? Vi som bor i dette gode landet, hva bruker vi pengene våre til? Hva bruker vi tiden vår til? Hva bruker vi gavene vi har fått til? Det er spørsmål. Det må du svare på. For Herren har en plan. Vi skal dele med oss. Og vi skal ikke slå hverandre. Vi skal ikke gå som en fariseer. Vi skal ikke gå som en skriftlærd og prøve hele tiden å si nei, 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 du er ingenting. Du er ikke så god som meg. Du skal bare se hvordan jeg får det til, du. Glem det. Du risikerer å bli stående igjen når Jesus kommer. For Gud elsker enhver synder. Han vil at dem som kjenner seg nå, at jeg har ingenting, jeg er ingenting. Ja, så kom tilbake til Fadershuset. Du har rotet vekk hele livet ditt, ja, så kom tilbake igjen. Så skal Gud få lov å være med og fylle ditt indre først. Så du får kjenne at du lever og at du er verdifull. Han vil fylle ditt indre, som han gjorde med meg. Jeg satt en gang med flaske. For noen år siden, så sitter jeg med en flaske. Og til mer jeg drakk, til mer tok jeg rundt TV-en. Jeg hørte på kristen forkynnelse. Så sa jeg, jeg vil ha det her i stedet. Jeg vil ha det du preker om i stedet. Jeg holdt rundt TV-en og skrek, jeg vil ha det her i stedet. Jeg vil ikke ha det som er på flaska. Den predikanten ba en bønn, og jeg slo armene rundt igjen. Det ble mitt. Du behøver ikke lenger. Jeg kan være med og løse deg nå. Jesu navn.
Kan du bare gi deg til kjenne sånn at du kan gå bort til TV-en. Kanskje ikke du klarer, men rekk handa di mot eller noe sånt. Og du som kan gå bort, du kan komme og ta meg i handa. Skal jeg be mot deg som er avhengig av tabletter, avhengig av alkohol eller andre ting. Kom igjen nå. Jesu Kristi Nazarens navn, så går jeg mot deg, du alkoholdjevel. Jeg binder deg i Jesu Kristi Nazarens navn og hiver deg ut av kroppen på den det gjelder nå. I Jesu navn. Narkotikajævel. Du skal bare gå. I Jesu navn. Du abstinenser. Gå i Jesu navn. Tabletter. Gå i Jesu navn. Far, og jeg ber for den sønderknuste der. Som er sønderknust, som sitter der. Og bare venter på et nytt liv. Kom her. Ta meg i handa. Eller i begge to. Så ber jeg for deg. Kom igjen. Far, jeg bare takker deg. Jeg bare takker deg for den. Som du kjenner. Som ikke får det til, og som kjenner bare, å, for meg, det er så tøft. Det er så tøft. Livet er så tøft. Å, Jesu navn. Jeg går imot en forbannelse som hviler over vedkommende. I Jesu navn. Over dine sår så har de fått helande. I Jesu Kristi Nazarenes navn. Og takk, Herre, de skal få se at de er verdifulle i Jesu navn. Når de kommer tilbake til deg, far. Og så kan du gjenta etter meg. Kjære far. Så sier du det. Kjære far. Kjære far. Jeg kommer til deg i Jesu navn. Jeg kommer til deg i Jesu navn. Takk at jeg kan kalles et Guds barn nå. Takk at jeg kan kalles et Guds barn nå. Og jeg ber om tilgivelse for mitt liv. Ja, jeg ber om tilgivelse for mitt liv. Takk, Far i himmelen. Takk, Far i himmelen. For det Jesus gjorde på korset tilhører meg. Det Jesus gjorde på korset tilhører meg. Amen. Amen. Ta kontakt. Slå på tråden. En mail. Du får adressen, du får telefonnummeret. Glem ikke. Du er verdifull. Det finnes ingen som deg. Så glem de som har gjort sånn og peker på deg og sagt da. Nå skal vi tilbake, skal vi stå på. For du er den ene. Jeg var den ene. Jeg hadde søkt i mange år, eller i flere år, om å treffe. Jeg hadde aldri treffet noen som Petter Ludvig som sa, du kan få noe som er bedre enn det du går og strever med. Du kan få noe som er sterkere, Kåre. Jeg visste ikke det. Det har ikke du visst heller, men det er en som er sterkere. Han heter Jesus Kristus, og han er din nå. Denna kärlek idag
taler kun om det at vi, altså Jesus, han var offeret. Han var offer. Men vet du hva? Og så går det, 90% av befolkningen går rundt som offer. Ja, stakkars meg, jeg har fått det og fått det. Ja. Vet du hva? Han har tatt alt sammen. Han har tatt hver din sykdom. Han har tatt hele møkka som du sliter med. Bare tro det. Tro det da. Vet du hvordan du får tro? Undersøk her da. Les høyt for deg selv. Troen kommer av forkynnelsen. Forkynnelsen av Guds ord. Og så skaper det noe i deg. Forkynn det for deg selv, heter du tror det selv. Det er vårt våpen, det der, vet du. Andens du er ikke noe offer lenger. Du er en seiersherre. Ja, for du seirer sammen med Jesus da han døde på korset. Amen. Amen. Der hadde du våpenet. Og ikke bare det. Alle dine feil ligger gjemt. Jesus tok alle dine mine feil. Så hvis du sier, Jesus, takk skal du ha, for du har bært mine feil. Og kanskje spesielt om man ikke ennå kjenner Jesus, så er det faktisk så her at det står at det er våre synder som skiljer oss fra Gud. Og synd, alle mennesker har syndet og saknar herligheten fra Gud. Og derfor så er det beroende for å kunne komme til Jesus, så behøver vi bli frelst. Ja. Og hur blir man det, Kåre? Nej, det har jag ingen peiling på.
det er Gud som fikser det. Men en ting vet jeg, at vi må åpne munnen vår. Okay. Og si, Herre, her har du meg. Jeg ber om tilgivelse for mitt liv. Jeg har ikke lykkes, det er ikke vanskelig å se, hverken for andre enn meg selv. Men nå ber jeg om en ny tid, og jeg ber om at jeg også kan komme inn på himmelveien. Og om man ber en sånn bøn, så blir man altså... Da vil han Jesus flytte inn i hjertet ditt. Om du ber Jesus om å komme til deg, så vil han gjøre det han har sagt. For det står her. De alle som kom til han, ga han rett til å bli Guds barn. Alle som tok imot Jesus. Det er ditt. Og vet du hva jeg tenkte en gang, Kåre? Det er ditt. Og vet du hva jeg sa til Jesus den kvelden da når jeg ble frelst? Da sa jeg så her, Jesus, om du finns så frelst meg. For jeg var litt osäker så där. Men jeg tycker att har du inte prövat Jesus så gör det. För det är bästa valet jag har gjort i alla fall. Ja, jag vet inte om det handlar om att pröva. Ja, men det är då man får veta om det är riktigt. Det är så att jag hade med en väldigt stark politiker en gång. Och så säger jag till han att när du går härifrån så vill det komma en större man än mig och överbevisa dig om de tingene jeg har sagt. Og så sier han, ja, noe større må det kanskje være sånn. Altså, han mente jo det at det var overnaturlig. Så det måtte være noe fra himmelen som måtte overbevise. Og den hellige ånd, han vil overbevise deg om at det jeg sier er rett, og at hva Bibelen sier er rett. Forstår du? Det er bra. Den hellige ånd, det er altså... Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd. Det er tre personer, men de er veldig enige, og de har litt ulike oppgaver. Men de er ett. Ja. Da fikk du med deg også, Kåre. Ja, tusen takk. På programmet. Men vi måste avsluta nu. Vi har inte mer tid igen, så att vi får tacka för oss för detta programmet. Mm. Ikväll, och jag alltid säger ikväll eller imorgon eller igår. Ja, när du än såg det här programmet så tackar vi i alla fall för oss just nu. Ha det bra.